Jeg forstår ikke hvorfor barnevernet har begrenset kontakten mellom meg og barna imellom samværene. Samvær kan bli litt vanskelig når man ikke treffes så ofte. Det kunne absolutt ha hjulpet både barna og du som forelder å forberede før samvær. Jeg har følt at fosterforeldre har vært negativt innstilt, ja. Smitt over på unga. Når barna dine er i fosterhjem, så synes jeg at samværsplanen er noe av det viktigste å snakke med barnevernstjenesten om. Når, hvor, hvordan skal du treffe barna? Skal du snakke med dem på telefon eller chat? Kunne jo ikke heller vært ute da, i stedet for inne i den der triste leiligheten. Det kan bli litt utfordrende for tilsynspersonen, så det er derfor vi foreslår at man er i leiligheten. Da får vi i hvert fall ta med den der karaoke-greia, altså brettspillet og sånn da, sånn at, ja, sånn som ungen liker. Ja, det høres veldig fint ut. Det skjer så mye i barnas liv. Både barna og foreldrene forandrer seg veldig, og dersom man har lite samvær, så kan det ha skjedd mye i familien fra sist gang man møttes. Derfor bør man evaluere samværsplanen jevnlig minst en gang i året. Og dersom barnevernstjenesten ikke tar initiativ til det, så bør du gjøre det, for det gir forutsigbarhet for alle parter. Konfliktfylte relasjoner mellom de voksne kan ofte smitte over på barnet, og samvær er jo kanskje den arenaen der dette blir ekstremt synlig. Når du har samvær med barnet, så er det jo utrolig viktig at de voksne skjermer barnet for konflikt. Du som forelder skal ha fokus på å ha et godt samvær med barnet. Når det gjelder barnets opplevelse av samvær, for at det skal være godt, så tenker jeg at det er helt avgjørende at alle parter rundt prøver å være sensitive i forhold til hva er det barnet trenger. Ja, noen ganger så er det jo sånn at barn ønsker en forandring i samværet. Og det kan jo handle om både hvor lenge det skal være, men ikke minst hva man skal gjøre, og hvem andre som skal komme til å være sammen med de i dette samværet. Og det er jo avhengig av barnets alder selvfølgelig, viktig å kunne lytte til. Synes du at det er for ofte, for lite? Har du noen tanker rundt det? Jeg synes egentlig det er passe mengde, men det er bare sånn, jeg har gjerne ofte litt andre ting jeg har så lyst til å gjøre da. Jeg forstår ikke hvorfor barnevernet begrenser kontakten mellom foreldre og unga. Nemnda fastsetter et minimumsamvær, og det at barnevernet står fritt til å utvide samværet mellom deg og ditt barn, det er også en god grunn til at det er lurt å ha et godt samarbeid med barnevernet, fordi da er terskelen lavere for å gi deg mer tid med barnet ditt. Du bør jo ha en dialog med barnevernet om hva som skal til for å få mer samvær, og dersom du ikke får det, be barnevernet forklare deg hvorfor de vil begrense det. Men hvorfor er det dere vil begrense samværet nå? Det er fordi at Tiril trenger å bli kjent og knytte seg til fosterfamilien sin og føle seg trygg. Når barnevernstjenesten ikke velger å øke samvær, så er det ofte fordi at barna har reaksjoner eller uttalelser som gjør at de ikke ønsker, eller at det ikke er godt med mer samvær med foreldre. Men samvær har fått et ganske stort og annerledes fokus de siste årene, fordi nå har barnevernstjenesten plikt til å legge til rette for at samvær er både strukturert og tilrettelagt og organisert på en måte som gjør at gjenforening er det store målet. Hvis barnevernet begrenser kontakten, be om en skriftlig begrunnelse for dette. Og hvis det ikke fører fram, så lever alle innspillene dine skriftlig, be om et skriftlig svar, da skal det også journalføres. Begrunnelsene kan jo også gi deg kjennskap og innsikt i utviklingen til barnet ditt, og det vil være lærerikt for deg som forelder, og så kan bidra til å se veien videre, og eventuell planlegging av videre samvær. Når du som foreldre opplever at det du får av kontakt med barnet er veldig begrenset, så er det likevel kjempeviktig for barnet ditt at de vet at du er der, at du har det bra, at du tenker på dem, og at du ser frem til den kontakten dere skal ha. Kunsten er jo å være til god støtte for barnet ditt, selv med de begrensningene barnevernstjenesten setter for deg. Snakk med barnevernet om hvordan du kan holde kontakt med barnet ditt når situasjonen er sånn den er akkurat nå.
Kjære ungen min, husker du når vi var i Syden sammen en gang? Det var fint. Spiller du mye fotball? Står det. Klem fra pappa. Ja, altså man kan jo skrive brev, eller altså i det ideelle hadde jo vært om du hadde kunnet snakke med fosterforeldrene, sånn at de kunne si, nå har jeg snakket med mamma, og hun tenker på deg, og hun bryr seg veldig om deg, og jeg har sagt til henne hvordan det går med deg på skolen, hvordan du har det, hva du leker og hva du leker med. Sånn at barn får en opplevelse av at de voksne som er rundt, de snakker med hverandre. Det er det som for alle barn skaper trygghet. Jeg tror det er veldig fint å forberede barn og snakke litt med barnet selv. Så det ikke blir unaturlig og rart å bare plutselig treffes uten å ha snakket noe sammen. Vi vet jo det at gode samvær som fungerer godt, spesielt for barnet, men også for foreldre, er med og bygger opp under muligheten og målet for gjenforening. Vi vet også at måten barn involveres på, hvordan de får være med og påvirke samvær med sine foreldre, også har en avgjørende betydning for prosessen. Hadde du lyst til at jeg skulle ta med boller neste gang vi skal ses? Ja. Ja, med eller uten rosiner? Uten? Ja. Mange foreldre har ikke mulighet til å ha tett kontakt med tilsynsperson eller og fosterhjemmet før samvær. Likevel vil jeg oppfordre foreldre til å ta initiativ til kommunikasjonen, bidra til dagsorden, be om innspill, dele dine velfunderte tanker og vis at du har barnets behov i fokus og gjør alt skriftlig. Det øker sjansene for at samvær blir bra for alle parter. Hei. Klipt håret sitt har hun gjort. Oi, ja. Hun tørte det, altså. Ja da, hun gjorde det. Skal vi dra på Tivoli, da? Ja, dra på Tivoli. Ja. Hadde du lyst på boller, da? Ja. Ta hjem til den andre, eller? Ja. Tusen takk. Fosterforeldrene, de vil ikke at jeg skal ha samvær. Og det er egentlig ganske uheldig, for det kan fort smitte over på ungene. Dessverre så ser barnevernstjenesten også at det er vanskelig for fosterforeldre med samvær. De har et oppdrag å ta vare på et barn som sitt eget, men samtidig så er det ikke deres eget barn. Så vi ser at fosterforeldre innimellom strever med å både gjennomføre samvær, være positive til samvær og ha foreldrevennlig holdning. Det er barnevernstjenesten sin oppgave å jobbe med det. Er du klar for at du og mamma skal i skogen, eller? Ja. Du som er så god på å lage sånne leker i skogen. Ja. Kanskje dere skal leke gjemsel i skogen? Ja. Etter samvær så er det veldig viktig at fosterforeldre hjelper barnet til å bearbeide eventuelle sorgreaksjoner, savnreaksjoner, aggresjon. Er du litt lei deg? Det ble litt vanskelig når mamma skulle dra. Da er det veldig viktig at det er fosterforeldre som hjelper det barnet å regulere seg følelsesmessig. Og det er helt greit at du er glad i både mamma og meg også. Man er glad i mange. Ikke sant? Samvær med tilsyn, det er pyton. Tilsynet kan fort bli litt forstyrrende, litt for mange voksne til stede. Ja. Det må være en utrolig stor stressbelastning for foreldre å ha tilsyn. Og barnet, det er fremmedpersoner som i utgangspunktet er til stede, og det blir en lite naturlig kontakt. Å rapportere og skrive underveis og bare dokumentere, det håper det lenge siden Barnevern Norge holdt på med. For nå handler hele samværet om at barn og foreldre skal ha en fin stund sammen. Så da skal barnevernstjenesten legge til rette, fasilitere, veilede, støtte, sørge for
at foreldre og barn får en god opplevelse sammen. Lenge siden da. Når tilsyn blir satt inn under samvær, så skal det ligge gode begrunnelser i nemndsvedtaket eller vurderinger fra barnevernstjenesten hvorfor det er satt inn tilsyn. Det kan man gjøre for å trygge barnet, eller så kan man gjøre det for å kontrollere foreldre og hva foreldre gjør på et samvær. Og det skal i utgangspunktet være midlertidig, for det er ikke noe som skal gå over lang tid. Jeg synes selv, som barnevernleder gjennom mange år, så synes jeg at tilsyn er et tiltak som har blitt satt inn i litt for stor grad. Altså jeg ble så inne i granskauen usikker på meg selv. Snakker jeg til barnet riktig, tar på ungen riktig på hvor det nå måtte være. At ikke jeg gjør noe gærent der heller, liksom. Vi mener at det er en grunn til å ha tilsynsperson en stund fremover. Det som er viktig, er at foreldrene vet årsaken til at tilsynet er der. Kunne jeg fått en skriftlig begrunnelse på det? Tilsynspersonen under samvær trenger nok informasjon for å kunne ivareta barnet underveis i samværet. Men trenger ikke å vite hele historien. Men den må vite litt for å vite både hva foreldre har behov for, og hva barnet har behov for underveis i samværet. Tenker det går bra, ja. Be om en samtale med tilsynsperson i forkant og etter samværet for å avklare roller og forventninger. Da kan du også be om veiledning og støtte for å få samværet til å bli best mulig. Så ut som dere hadde en fin dialog. Nå er det jo veldig lenge siden, men også blir jeg på en måte litt sånn når det er noen som skal følge med. Dårlig kjemi med tilsynsperson, det... Ja, hva gjør man da? Hvis foreldre opplever at tilsynspersonen under samvær at de ikke har noe kjemi, at det ikke er noe god kontakt, og de ikke får noe hjelp eller støtte, så må de snakke med barnevernstjenesten om det. Fordi da må barnevernstjenesten finne noen andre som deltar på tilsyn. Så lenge gjenforeningsmålet ikke er oppgitt, så plikter barnevernet å følge med på saken din hele tiden. De skal vurdere om det beste for barnet er å ha mer tid med deg, men de skal også vurdere om det beste for barnet er å ha mindre tid med deg. Ifølge den nye barnevernloven så er dette helt klart. Det er jo dette vi ønsker, men de aller fleste foreldre opplever jo at barnevernstjenesten overhodet ikke tar stilling til hverken samvær, kvalitet på samvær, mengde samvær, med tanke på gjenforeningsmålet. Barnevernstjenesten kommer jo hele veien tilbake til at barnet ikke tåler. Barnet tåler på en måte ikke å stå i en leir eller med en fot i foreldrehjemmet og en fot i fosterhjemmet. Den belastningen skal barn skjermes fra, og derfor så er ikke dette noe som vurderes kontinuerlig, sett opp mot barnets beste. Når barnevernstjenesten skal vurdere omfanget av samvær, så er det kanskje noe av det vanskeligste vi gjør. For da må vi ha en tanke om, vi må ha en vurdering om hva er hensikten med samværet. Det handler om barnets behov og ønsker, og så handler det jo også om hva slags kapasitet vi tenker foreldrene har. Hva som er god kvalitet og målet med samværet, det bør være tydeliggjort i skriftlig form for foreldrene, og inngå i veiledningen og oppfølgingen av foreldrene. For å kunne få til en god gjenforening mellom barn og foreldre, så er det helt avgjørende at partene får til å samarbeide godt, og ikke minst lage en plan for samvær og innhold i samvær som fungerer i henhold til målet om tilbakeføring. Jeg tenker at alle parter rundt barnet har et helt klart og tydelig ansvar for å få det til å fungere. Loven åpner for at barnet kan ha samvær med andre enn foreldrene også. Ja, veldig mange andre har vært veldig viktige for barnet, både før, under og etter plassering. Da er det barnevernstjenestens oppgave å kartlegge sammen med barnet og foreldrene hvem som har vært viktig i barnet sitt liv, sånn at de kan fortsette å ha kontakt med dem etter plassering. Det kan være lærere, det kan være barnehageansatte, det kan være en nabo, og det kan være familie og venner. Både familiemedlemmer og andre kan også selv be om å få samvær med barnet. Hva kan man få dekket av utgifter til samvær? Spør barnevernstjenesten hvordan du kan få dekket utgiftene dine. Og hvis du ikke for eksempel har råd til å legge ut for billetter, fortell barnevernstjenesten om det. Når det gjelder
støtte til utgifter i forbindelse med samvær, så tar barnevernstjenesten individuelle vurderinger fra sak til sak, fra familie til familie. Og noen ganger så er det reisekostnader, noen ganger er det billetter til ulike aktiviteter, noen ganger er det mat, fordi man har lyst til å gjøre noe hyggelig på samvær. Det var godt. Økonomiske utfordringer skal ikke ligge til hinder for samvær. Du kan få mer informasjon og hjelp på barnevernsforeldrene.no.